Det er klart du kan spise helt vanlig mat når du satser på deg selv og din livsstilsdrøm. Når du følger Trine Dalmo-metoden, så kan du spise frukt. Alle typer frukt. Du kan spise brød. Om du baker brødet selv, eller kjøper det i dagligvarebutikk, det har ingenting å si. Du kan spise alle typer pasta og ris, både brun og hvit. Når du lager dine middager, så har du kanskje lyst til å lage av rene råvarer som kylling og laks, eller du vil kjøpe gode pølser og en ferdiglaget fiskekarbonade. Og sausen, den kan du lage selv, eller du kan kjøpe en ferdig saus i butikken. For om du eller matvareprodusenten lager sausen din, det har ingenting å si for ditt resultat. Og kanskje har du lyst på en godt pålegg. Enten du fikk pålegg som smør og majones, salami, kvitos og røkt laks, eller magert pålegg som skinka og smørost. Og så er det jo godt med potet, da. For når din mat hver dag er enkel å gjennomføre, og du kan spise din mat du er glad i, og allerede bruker å spise, da er det mye enklere å nå og beholde din livsstilsdrøm. Når du følger Trine Dalmo-metoden, så kan du vinke farvel til din smale sti. Og ønsk velkommen den brede vei.